Ja. Det var en liten urinkontroll. Er du greit, da? Du er greit. Ja, har du drukket? Har du ikke det helt sånn? Pust på, jeg tenker. Pust på meg. Ikke på rattet, men på meg. Ja, ja. Er det rosévin? Nei, er det ikke det da? Jeg blir litt forvirret her, for det er noe gin der også. Akkurat! Det er noe gin, ja. Gin og røyk og gin, salve, vin og alt sammen, ikke bra. Kom, en av dem der, en. Nei, hvis det er bor, skrur, bor, bor. Då, ikke går då, nei. Bor, bor, bor. Bor, bor, ja. Ja, stemmer, Bourgogne, Chateau, La Tour Haute, 1962, ja, takk for at du vil, takk for det, hjertelig takk, god tur videre.